G6, det var Far East Movement som I tillegg hadde med seg Carax og Dev. Straks så blir det musikk fra Jesse Jones og Maria Mena, men aller først en låt som gjør at alltid får lyst til å gå og se Romeo og Julie, med Claire Danes og Leonardo DiCaprio igjen. Dette her The Cardigans med Love for.